God dag og sommer, og velkommen til disse framløvene av PISA-urslytene fra kanningsene av PISA 2022. PISA-kanningen var gjort av Vari i 2022, og så igjen i augustmåneden har så NAMS og Vissendadølten til Fraskaparsetten arbeidet vi fragrøyingene, sammen vi prøvstående og name. Og vi så kommet til urslyt som vi kommet til i det. Og skreien for deg etter firheten her, Gava Tøyman, at Erla og henne folk for at legge fragrøyingene fram, så hantar Erla fragrøyingene til landstyrsmannen. Møvelvis sier landstyrsmannen noen år, det var høy å sette spørninger røysene, og jeg tar så sammen om det senest. Gjør så vel, Erla. Ja, takk. Jeg halte vi færre bant i gang vi framløvner. Vi tar faktisk rettelig nekv på hjertet. Så at, og vi tar bytta sunter, så at vi tar en av framløver om støttfri urslyttene, en av framløver om lesing, og som det helt nytt hesfer, det har vi ikke hatt før, det om kate og katenusslene, og henne avskan av PISA-urslyttene. Og så det eisende naturvisende, og så har vi her tror ikke partene. Og vi tar at hver akkurat teker så en part, ikke Høystedt, han kommer at legge fire vi støttfrøye. Ja. Takk for Erla. Så jeg atler jeg legger fram, la meg framløve lykke som delt og tror jeg parter. Jeg atler først å si at synder om hva PISA egentlig kanner i støttfrøye, og eisen hva det nytt i PISA-kanningene fra 2022. Her gjør det noen brøytinger i mån til undanfarende kanninger. Og så atler jeg så fortelle om urslyttene, hvordan det gikk, til første nærmere og til senest kommer en sammen omtøkket og noen tilmelde. Så hva kanner PISA egentlig i støttfrie, og hva det nytt? Det så leis at i PISA-kanningene så har man valgt fra OECD å kanna i kvann mån 15 år gamle nærmingar megna at bruka støttfrie, ta der møta trobeleikon og støvun ur til verlige løyvnum. Det som man har gjort at man har ikke valgt at hitje etter noen einstøkken långton og hitje etter hva det til læra i time långton, men heldur har man valgt at sjálfur definera hva det som man heldur 15 år gamle nærmingar eier å doa, og hva det mestjer i mån til å doa støttfri. Og det altså ment en støttfri hotakskarm, det som jeg kallar for The Mathematics Framework. Og i sånne hotakskarmeren, han innehelder 4 mannagongter som nærmengene skulle megna. Og de mannagongtene, de bytja av det som heter støttfrilige førleikar. Noen ting man skal være for å gjøre, heldur enn bare at hava paratvitan, eller hava kjenne noen fakta. Man skal ikke bare doa gang og plussa, men man skal mekna at bruka det i noen støvun til å løse trobeleikar. Og det som PISA særlig bygger på, det det som vi kallar støttfrilige modelleringsførleik. Det førleiken til å bygge støttfrilige modell som man kan bruka til å løse støver ut i verlige løvnum. Og støttfrilig modell, det kunne forklarast vel vid modelleringsringrasene. Og det så leis at hvis man hever en støve, en trobeleika ut i verlige løyvnum, man gjerne vil bygge et støttfrilig modell rundt om, så byrjar vi oppe i vinstra hjørnet her, at man hever en trobeleika, og det første man gjør et støttfrilig modell, man røyner at omsette det til støttfri. Det den processen som eitur åra, som man fer fra en trobeleika ut i verdige løyvnum, og røyner at omsette det til en støttfrilig trobeleika. At gjør det til støttfri. Og tar man så gjørst det til en støttfrilig trobeleika,
så kan man bruka sina vitan och sina mannagångter som man hever innanför stödfröja till att lösa tropeläggan och få ett stödfröjligt urslit. Det är han mannagångten som i Pisa blir kallat för att bruka. Och när man finns ett stödfröjligt urslitet så kan man så tolka urslitet i ivratter av stövna från verläggan. Här har vi nu finns svär på att det som vi rönt att finna det av. Och man kan eftermäta i kvann mån modeller är gott och kanske kan man göra tilläggar. Och han mannagångten blir kallat för tolka och eftermäta i Pisa sammanhang. Det är liksom lagt samman i ena mannagångt. Jag plejer att förklara om stödfölja modellering så har vi också ett döme och här är ett döme på stödfölja modellering. Här man röjner att finna det av. Spårningen är, hvordan høver det byggningen her beint, som det sitter av myntene. Og de kunne forstå at jeg gav til et papir, vi har sånn her, vi har mynten, ja, og så kunne de prøve å forstå hvordan tid hadde kunne gjort et støttfølget modell for at finne det av hvordan høver byggningen er. Det kunne de lykke få 30 sekunder å huske om, og kanskje de kunne ta seg ved søymannen og fortelle hvordan tid det er gjørst. Skal jeg boja? De vil ikke teste i at han har. Ja, det är nekve måter man kan göra det på. Ett som man kan göra är att man kan... Det är inte mer. Trust jag här. Man kan välja att mata lotfallet mellan hatterna av mannen vid reie trotjene och hatterna av byggningen. Det är ett som man kan göra. Finna lotfattel mellan terbor hattarna. Och det har vi gjort. Och hatten av byggningen, det de kallar det här för HB, hon är 24 när hatten av mannen i reie trotjen, eller de kallar han för HM. Så nu är jag igång vid att det första mannagången att åra trobelägaren från verlägaren omsätta han till en stöttfröjlig trobelägare. Den mannagången som i Pisa heter åra. Och jag kan göra en lyckning, säga att HP är alltså likvid, hatten av byggningen likvid 24 hatten av mannen. Och nu tar jag just om till en stöttfröjlig trobelägare, så kan jag välja att säga att mävren han är 1 meter fors, 1,8 meter. Och så kan jag räkna ut och komma fram till ett stöttfröjligt urslit och se att hatten av byggningen är alltså 24 1,8 meter till alltså 18 meter. Så nu har vi gjort mannagången som heter bruka och det kom fram till ett stöttfröjligt urslit och så kan du mäta om, är det här ett rymligt urslit? Kunde man valt omkring och annan modell, kunde man hukta efter hur etage, hur hatter är i byggningen, eller kunde man hukta efter omkring öron personer. Jag väljer att han reja mannen till han är tattast vid byggningen och tog har man inte tan trobelägga med perspektivet som man kanske finner vid omkring öron personer. Och det är mannagången som heter eftermäta och tolka i Pisa sammanhang. Så i Pisa är det 4 mannagånger man kannar om nämligen mäkna. Det första trutjar är jag ser som jag akkurat förklara. Åra, bruka och tolka eftermäta. Och det här snickar sig om stöttfröjlig modellering. Att göra stöttfröjlig modell av stöv och verläggarna. Och fram till 2018 var det här enaste mannagångarna som var i Pisa-kanningen. Alla spårningarna som nämningarna finke snuvade sig om en av hästen mannagångarna. I 2022 är det kommit en mannagång att träda. Och det är skilvis stöttfröjlig hugsan. Och det snurrar sig om man mäknar att göra logiska nystöver utfra imskon upplysningen. Till dömes hvis man får vita att A är större än B och B är större än C, så ska man
til at urleia at A må eisne være større enn C. Det dømme på kilvis og hoksan. Så hette det 4 mannagångnar som man kannar i PISA støttfri. Så hva nytt i 2022? Kilvis støttfri i hoksan negrad og nødja. At 3 så kanningar oppgavene i nekst større mån samvirknar kanningar oppgaver. Så nærmengarna skulle arbeida, de skulle hava gåar förläggare innanför tökne handfäring. Där skulle mitt anna arbeta vi rockne arske och telte simulationen. Det skulle ha kunlägga till stödfri talgilt ampo. Och det skulle faktiskt manipulera vid upplösningen in i PISA-uppgaven. Och jag ska visa ett döme från en uppgave. Det är en uppgave från som lärmingarna fick i 2022 som heter Skoaröge. Og etter innlærsland til oppgavene, her stender hva en skoer erfernega, hva en skoerøkje erfernega, og at støtten av en skoerøkje i en lande kan brøytas i betoi. Og så kommer første spurninger, til flere spurninger i sånne spurninger. Men den første spurningen, han snur seg om, her har nærmengene så finnes et rockne ark, det så ikke til høyre side, og her har det i første teie, har det en liste av London, og i øronteie, altså kolonner som det er nevnt, her har det hvordan store prosentparter ut av den imenske London skoarøk i 2005. Ut i 3 teien i 2012, og i 4 teien teier det i 2015. Altså hvordan store prosentparter var skoarøk da. I venstre så her det så spurningene. Den første spurningen er beint. Hvert land har største vøkster i prosentstigen mellom 2005 og 2015. Og så skulle nærmengene inn at manipulera vi rockna vi rockna. Det kunne til dømes teka og trekja tai B, kolonne B fra kolonne D, så får der monen i middelen prosentparten som skoarøkje fra 2015 og 2005. Og det urslitet kommer hei kommet fram i teie E. Og så det kunne hukt hva for land hever største prosentvisa vokster. Og så det ærespurninger som kom 18 år eisene. Så det sånne samvirkende oppgaver vi hesfer. Ok, hatt av at det nødja og hva PISA støttfri Nå kommer vi til urslitene. Og støttfri høvesøkje, så vi kunne si nok så negv om støtt. Vi kunne greina nok så neft og djupt urslitene ta støttfri høvesøkje. Det flere spurninger om støttfri. Et som vi kunne sutja til hvordan mye PISA-sti nærmengene finke. Og i 2022 finner føreksnæmninger 446 sti i Mial. Og det faktisk det vanligste urslidet som føreksnæmninger har finnet nærgrant inntil vi Det en attergångt og på 45 PISA-sti siden 2018. Så det en serie stor attergångt. OECD tar Luisa at en brøyting på 20 PISA-sti, det meta som en lydel brøyting, som man kan stafeste at her en brøyting, men hun lydel. Men en brøyting på 20 sti, det meta som en stor brøyting. Og det sverar omlai til det som en nærminger lærer, og på 1 år, en 15-årig gammel nærminger lærer på 1 år, sambart OECD. Så det vil si at først nærmingerne erfarne atter meira enn 2 flokksti, siden 2018. Så det rettelig storbrøyting og alvarsamt. Hittar vi etter Mial PISA-stigen for hine Norrlandene og for OECD Mial, så suttar vi at til attergång til Øtlo Norrland, og eisen rettelig stor attergång sommerstedene. I Førjon det, som sagt, minus 45 sti, siden 2018, og i Norra og Osland det en luknande attergång, sinte minne, men Norra har en attergång på 33, Osland på 36 PISA-sti. Danmark, Sverige og Finland har en attergång på omlai 20 PISA-sti. Og vi ser at Danmark det landet som klarar seg aller best i Norrland. Og det gjør det eisen senast. Det i Hala Finland. Eller man kan si at Finland færre ny romtar. Det synes i raskande at alle landene skulle fære atter, men det som er ganske særlig i raskande, det at OECD mialtallet færre atter. Og OECD mialtallet, det mialtallet for alle OECD-landene.
Och vanliga för sådana stora halter som OCD-medeltalet så det öliga lite brötning från art till art, från kanning till kanning. Och det tror jag att hvis det gånger väl i en land så gånger det typiskt Sverige och några land i medel det stor brötning. Så i undanfärden kanning kan det aldrig vara mer en större brötning än 3 pisasti i mitten kanningar. Så heter det tydligt tecken om att det hänt en skälker och det hänt en nejlig brötning i nekvån London samståndes. Hittar vi så sinter i vitui så såg vi att alltså det som land nu och det är allt det är rymliga jämnt och stabilt. Nökerland gänga fram från 2012 till 2018, Nökerland gänga åter med land Finland. Förra året gick fram till 2018, men så 2018 gäng till 2022 gänga Ötland åter. Som är mer än andra. Och här har vi och så det land nu här så jag vet att det är bara Japan och Korea som har en framgång och öllhinne har en återgång. Här så jag vi hur nekva stor återgången är och framgången är i Tyskland. Och så jag följer allra nyast vid -45 stigen. Hittar vi det till Kinsmånen så är månaden tann att drönchen får 20 sti meira i mial till det samma som i 2018 och det är faktiskt det samma som huvudgaldande siden 2009 meira minne. Mellan 8 och 20 pisasti som man kan se här inte sån en brötning i akkurat 2 parametrar. Så man kan nästan hitta efter så pisa här en förlägga stia här som det neft lysa kvarta mescher tar man häver så som det pisa sti. Och det är också längre förlägga stia som är i fragränsen. Men vi kan hitta efter kvar vi föringarna placerar sig. Och i mial lite vid eller lite först nämligen av sti 2. Och det var sti 3 senast för det är en men vi kan hitta efter hur fördelar nämningarna ser ut av hessen stianon. Och här ser vi att 23% är sti 1, 34 av 2, 21 av 3, 6 av 4, 1% ligger sti 5 och 0% av sti 6. Så vi ligger klart i tinkre ändan kan man säga förlägga stianon. Och hvis vi samarbetar vid 2018 så är det huvudfarva i stappaner är 2018 och tar blå i 2022 så såg vi att allt byte ligger som behöver forska sig till vänster om man mot sti 1 nu är det allra största stappen av sti 1 och nekva sti 2 och så några träd av sti 3 så man kan se att det är en nejlig gångt och det som ganska är särligen Östkymlandet det är att OCD till lysa förlägga sti 2 som var det minsta mark för vad nämningar skulle doa hvis de skulle klara att luttaka fullt och helt i nutida samfunnet. Och vi såg att det att hela 23% av förska nämningarna är under 2 marschen, till minsta marschen. Så det är Östkymland. Ta i pisa, ta i stöd för huvudsaker så kunde vi såg att inte nejvare vad det är som förska nämningarna doa väl och minne väl. Vi kunde hitta efter kvarje av här som 4 mannagång nämnde jag börjar vi klarade sig väl och kvarje klarade sig minne väl och och vi såg att alltså förra fick en mil 446 sti men till mannagångna bruka fick nämligen 441 sti till mannagångna att åra alltså omsättningarna klarade sig alla ringast till 436 sti tolka och ettermeta helt friare 484 men skilvis stödsfull i huxan är det som det klarar sig klart bäst i. Här får det 430. Så det som det ser ut till är att det första nämligen har det alla troplast vid stödsfullare modellering. Det är att skulle göra dessa tillgångarna som är vursligt kunna börja vid. Att bruka, åra och tolka och eftermöta. Men det klarar sig helt friare mot skilvis och stödsfull i huxan. Och hvis vi samarbetar vid OCD-mial så är han den här uppdelningen är inte till stier. Och det heller inte uppdelningen är heller inte till stier i Danmark. Så här vurjar vi fra. Men det är nog heller inte så löj. Hvis vi tittar efter till dömes i Danmark så är modelleringsförläge det är ett uttryckligt mål i namnsattlandene för folkskolan. Alltså i stödfri undervisningen i Danmark i folkskolan så skulle nämningarna lära om stödfri modellering. Det skulle göra
dessa mannagångnar. Men det är inte ett mål i Nomsatland i förrjun. Så det eisen en rød av nærmenganer omframt over at kannar for faglige urslidene, så var det eisen spurter en riktig bakgrunnsspurningen, som kunne lysa og fortelle oss noe om, med til annet, hvordan undervist verer i folkeskolen. Til dømes, i hvilken mån til arbeidet vi støttfølger modellering, og i hvilken mån til arbeidet vi talkilden anbåen, som til dømes rocken i Arsche, som de så de skulle bruke i omkrar oppgaven. Og jeg får lykke å vise urslidene fra omkringen av Taimons bakgrunnsspurningen nå, og så får jeg samarbeide ved Danmark, som det fremste Norrlandet i Pisa støttfrie. Og på nekva måter lojtjist okkar skolaskipan. Altså skolaskipan i Danmark. Så nekker av bakgrunnsspurningen nå snikva seg om støttfrie modellering, om nærmengene, hvordan ofte nærmengene arbeider ved oppgaven som snikva seg om støttfrie modellering. Og her kunne nærmengene svære ofte og skjoldan eller aldren, så her får jeg møllegene. Og jeg har delt opp her så at de 70% som sværer ofte eller i Danmark og i Førjøen. Danmark det greie stappen, og Førjøen det gode. Så hvordan ofte eimerskja nærmengene, eller arbeider ved oppgaven her, så skulle eimerskja avmarskingar og fortreter at han fyrir støttfrøylig modell. Her så jeg vet at det er man gjør oftere i Danmark. Eimerskja støttfrøylig vidskift i en trobelegg og verlegg noen. Tolka støttfrøylig løsner i samband med en verlig avbjøving. I ødelomføren det, ser det ut til at det kan arbeide mer vi, sånne oppgaver kan man arbeide mer vi i Danmark enn i Førjøen. Så det eisen spurningar som stikker som læreren og i mån til modellering, og det samme sværmøleggene. Så hvordan ofte læreren etja i okkom til at huksa om hvordan en gerandes trobeleik kunne løses ved støttfrie. Her så jeg vet at det er nekmere vanligt i Danmark. Læreren gav okkom oppgaver og gerandsstenen som høyde vi tøla gjerra og be okkom tekka støvel til trobeleikan. Læreren be okkom huksa om trobeleikar og gerandsstenen som kunne løsast vi til nødje støttfri vidane vi til å finne. I øtlen før noen det mer vanligt i Danmark. Så det ser ut til at i underviskar praksis det mer vanligt arbeid ved støttfri modellering i Danmark. Så kommer vi til talkilt anpå. Nærmengen om det eisen spurter om hvordan ofte tar bruker talkilt anpå og milar i støtt for tøymannen. Og her var sværmøleggene 5 i tale. I kvarjon, eller nesten kvarjon tøyma, og i mer enn helten av tøymannen, og i omlai helten av tøymannen, og i minni enn helten av tøymannen, eller omgant og eller nesten omgant. Og her har vi atter delt opp på samme måte. Hette prosentparten av tøymannen som sværer i kvarjon eller nesten kvarjon tøyma, eller i mer enn helten av tøymannen. Og her det atter rettelig nekmeira som det har nekmeira brukt i Danmark enn i Førjøen. Og hvis vi tenker etter hvordan står parstra for nærmingen noen sværer nummer 5, omgant og nesten omgant, så det hele 40% som sier den omgant og nesten omgant bruker talkilt anpå i stedet for tøymen og i Danmark det tal 3%. Og vi kan eisen godt sutja sin nærre akkurat i mån til rockni arsk og dynamisk geometri. Så var det spurt hvordan ofte den greina dater som der har sauna sjolver til dømes via Excel. Og her det atter nekster månega man gjør i Danmark. Etla bruka talkilt anpå til milar, til simulasjon og til modellering, som til dømes GeoGebra. Og her det er nek flere som bruker det i Danmark. Hvis det ikke etter hvordan ofte først nærmengene sier omgantøy, i mån til lesespurningene, så det nesten helten som sier omgantøy, og i baven føren her bant. I Danmark vi nere 20%. Så er vi kommet til en sammen omtøyke. Man kan si at før jeg får en stor attergångt, det får 446 PISA-stig i 2022, og det er en stor attergångt på 45 PISA-stig i 2018. 33% er nå under førleggsstig 2, som er minsta mark for lesføre, sambart OECD. Nærmengar klarer seg ringast i mån til støttfrøylig modellering. Det er etter vi at åra, bruka og ettermiddag tolska. Og vi kunne sutja fra bakgrunnsspurningen at nærmengarne arbeider lite ved støttfrøylig modellering i skolen, og tar arbeider lite ved talkiltene anbånd, så som rocknjarsk og dynamisk geometri.
så det ikke så ondalt at det ikke klarer å løse oppgaver som snikvar seg om rocknjarsk, til dømes. Så hvor gikk så ytla i PISA støttfrie? Man kan si at det trutjar iverskipare årsøkjer som fragrangen kommer fram til en felags attergångt. Vi sier at öll Norrland gikk atter, og selv til at OECD mye ganger atter tegjen om at her er kjelker henter, og akkurat hva det er nok nuansera og nekvare forklaringer om akkurat hva det er. Nek er det jo kanskje gjøre vi at man jo gjør brøytingar i selvare kanningene, altså nå er det mer samverskende oppgaver, det er helt sikkert avvarsk i førjon, men det kan ikke forklare alt. Vi klarer oss så reell nekvergen til innlandene. Og til at man nå fokuserer på skilvisa støttfølge hoksan, at det er kanskje en brøyting som har gjort mon i nekvånlandet. Tøkne er helt først en årsøk. Det ser ut til at folkeskolenæmninger ikke få førleggere vi mannlige støttfri tøkne i anbånd som rocknjarsk eller dynamisk geometri, og det vil ikke undervist ut i. Og heldur det samme er galtande imot til støttfri modellering. Det vil ikke undervist ut i, og næmningen har ikke førleggere ut i. Tilmelde til senast, at støttfri modellering omframt vanlig støttfrøye tøkne anpå, såsom dynamisk geometri og rocknjarsk, det eier å gjøres en part av støttfrøye undervisningen i første folkeskolen. Og for å gjøre det, så kreves det en brøyting i flere løvene av avtøkken. Man er nødt til å brøyte namnsatlaner og prøvtøke oppgaver, således at det er krøv til at nærmengene hever disse førleggene. Sälja stödfölja modelleringsförlägga och talgilt och förlägga mot talgilt rocknamp. Och så må man ästen menna så att lära lärboka tillfär som lärarna kunde bruka. Man kan inte vänta att det bara händer sig själva. Och man gör verkskattlander av skolan så att lärarna kunde bli utklattar till att genomföra undervisning vid stödfölja modelleringsförlägga og rocknjarsk dynamisk geometri i midtdeple, og det må være skai og etter utbyggingeisene til lærerne. Ja, så får jeg si takk for til oppmerksomhet, og gjør året videre til podd. Vi slapper. Så kommer lesing, og til Paul Isholm som legger fram om det. Hvis det er spørninger, så halter vi teka alt attana, hvis det er nærmere. Ja, jeg framlå han. Yes, de tar med. Det er godt. Så får vi se på her, man bare bruker høreapparat og briller, så blir det ikke. Og tro tal opp i ørene. Det går nok. Les før i lesing, ja. PISA 2022. Som ikke har sagt, så var støttfrøy den store øde i Hesver. Lesing er her vi et av dem. Minne i øde noen, og tog få av et på PISA-kanningene best høvestøl for lesing. Og den hotakskarmeren som er brøtter støttfrøy, han er den samme i 2022 som i 2018. Så kanskje kanningene er mer sambærlige på tamaten. Og i 2018 tar seg man brøtte man hotakskarm og for å ta seg mer om økta talkilding som skaper nødt krøv til lesfører. Med annet at den kjeldekritiske lesførelsen han vil mer sammensetter, kjølstøv urveljing og kjeldekritisk meting av teksten må styrkjast og brøytast, og handfæring og meting i muskon kjelden som kommer imsastanden fra eisne brøyter. Hvis vi setter noen spørningen hva lesfører så er det ganske snakk brøyt. Til å skilje og nøyta med om holaja, for å halda seg til tekster, for å røkka seg normalen. Til å menna sina vitan, og møvelagar ut fra hesson teksten, og så sier han til kjent og sørst, at lovtaka i samfunnet.
Det som man kan säga är bara att samfunnet brøytest och tog må läsföra i eisene fylgja vi. Och till det som hodagskarmen i 2018, till brøytingarna som var här, snus jo. Høvesutslutene for lesing er ferdig bare til det. Er kanskje ikke så øyelig enn jeg nødt, men i 2022 var okkara tal, etla, i PISA-stigen 424. Til en attergångt på 8 sti, som ikke sier til en lydelig attergångt, men til en attergångt. Og vi tar den attergångt fra 15 til 18. 404 er det høgsta førjar har haft i lesføre, og spålar vi så tog inn atter til det tiltekne PISA-kanningen i 2006, da var vi nere 409. Så her er en framgångt fra 2006 til 2015, og en attergångt fra 2015 til 2022. Så akkurat tog jeg ganske at de avtøysene som var rettelig stor, som man tog ta, at han hadde første PISA-kannisene, de måneder, men gongten hon er så vent. Sammanbærer vi dere ved Grannalandene, vi har sammanbærer dere ved fyrr, så er Bretland til landet som er overast, 494. Så er det Finland, 491. Danmark, 494. Sverige, 424. Norra, 476. Og så det er Mial, bant under 476. Så kommer Førjar, 424. Og Osland har 436. Så hovast vi da en attergångt, så har vi det overhala omkran. Men ikke for vel av at annar for ytla. Men samarbeidet vi over tog, så sast hentan gongten, jeg fører gjøre øylig låp opp etter fram til 2015, og så en speklig attergångt fra 2015. Og den attergångten, hon er ikke bare i fargen, hon er faktisk i de fleste Norrlandene. Og hon byrja kanskje åren 2015 i flere av dem. Så de sitter til Finland og Osland. Førlegastien som ikke tar seg om, han er eisende i lesing, til det som stien og som tølene. Og her som sti 0 og sti 1 er det som vi kallar for ikke virkesførhold, vi kallar det fragrensene. Sti 2 er en sånn middelding, middelmial og ikke virkesfør. Sti 3 og 4 er mial, og 5 og 6 er dikta godt. Setter vi akkurat tøl inn her, så er ungen av sti 0. 32% er sti 1. Den største bølgren er sti 2, 35%. Og så kommer hine bølgene 25, 6, 1 og 0. Så det er logist er sinte støttfri og tog, så er den største bølgren sti 2. Og vi hadde det høgsta mial i 2015, åta vi dere nesten på sti 3. Men fører vi lia sti 2 og i den fleste kanningen. Vi får ikke skje og fjørde stigen. Man hever en sånn en bølging, her som man sier at sti 0 og 1 er ikke virkes før, og så har man en vantabølg. Og her plusser man sti 0 og 1 og sti 2. Man sier de som er i sti 2, de er i vantabølger for jeg enda i tog bølgen som ikke mekner i noe større mån av lovtak i samfunnet. Og så har vi en mialbøtt, 3 og 4 og dikta godt, 5 og 6. En annen skjeitrinsstige som vi kjenner vel, det er okkar protalstige. Og ta sier vi jo eisne at de nyeste bølgene, karakterene som er minus 3 og 0, er ikke stege. Og 2 er, om man sier akkurat stege. Så samarbeider vi til vi skjeitalstigen til PISA, til skjeitstigen, så kunne vi bølga minus 3 og 0 og 2 og en vandabølg, medan protølene 4 og 6 er mial, og protølene 12 og 12 er dikta godt.
Det som vi da har gjort til SFR, og i fragrensene, til at vi da var rønt at sammanbår PISA vi frafaringarrøntene i folkeskolen i førskolen. Det tvær pure imiska kanningar, omstunder imiskar, endamal imisk og så videre, men det her var til felags at du først et urslit som bytt opp i en skjeital stia. Og hittar vi at tar vi tidsa PISA, så 23% av førskolen i vantabølsen. Det en rettelig høyt tal, og før vi tidsa til kinsmånen, så rannsner oppat hakre, nega hakre enn jentene i hessenbølsen. Og kanskje det eisne verste letja til merkes bare 1% endar ut til diktagåva bølsen. Hittar vi etter frafaringarrøntene til Falkaskolan i 19. flotje 2022, som det så med nærmengene, og sette der oppe igjen denne skjeitalstian, bare etter provtale, så sast en helt annen mynd enn den mynden som PISA viser. Nå synes vi at her det bare noen få prosent her nere av 0 og 1 og 2, men den største bølgren ligger oppi av 4 og 6. Det er i mialbølsen. Og mialet for mål tvei protøl, skrivelig om førskolen. Mialtallet for mål 6, og mialtallet for framsetting 5,6. Så man kan si at boa protøkene litt i hesten her mial-klassene og overlige i tog bølsene. Sedan vi det inn i der sjåme bølgene i protolon tar vi så hitja etter prekvån, tja, føreskån, nærmengån og i føreskån, måle og framsetting, så ikke ivast i at så ser det jo godt ut. Hele 90% av det snur som mål litt fra mial opp etter, og hele, hva vil det 94%, ja, litt mial opp etter, men det blir nægget mer vandabølsen til vi snakker om framsetting. Sedan vi disse tingene sammen, så synes vi jo at det rettlige greie måneder, og det som PISA urslittene forteller oss om førskannemmer, og det som frafaringarrøntene forteller. Her som vekten i PISA ligger hæsmena, medan vekten i frafaringarrøntene ligger høyremena. Og jeg halte, eller vi hava disse tølene forteller oss om et eller annet, just hva de forteller ganske sint ringt at sia, men de får noen kurser å sette noen spurningar som vi halte i avhåverdt at takka vi, tar vi vidgjera lesfører til nærmengån. Mitt landa kunne vi spyrre oss selv hva det vi ettermeta i PISA, og hva det vi ettermeta i frafaringarrøntene. Vi vet jo at frafaringarrøntene i Falkaskolan øyelig styrende fire ter eldre argensene i Falkaskolan. Så det som vi ettermeta kommer eisende styrre undervisningen. Og hvis det så store måneder, så spørningen skulle vi tillegge oss i større mån, taimon førleikon, taimon virkskiften som PISA sier utnyttninger mye til 4, kallet 21 alder førleikar. Etla skulle vi ha noen ære førleikar som vi ettermiddag. Og kannar frafaringarrøntene til som vi i verleggene ikke akkurat nærmere skulle doa. Og i 2018 kom Snodagskarmeren, og i 2000 i sommer kom Namsatlanen i Gilde, en nødt Namsatlan for først. Hun tidlig av neka, men urslitene av tog sutja vi ikke her. Og de kommer vi helst ikke sutja for om en 2-3 år. Frafaringarrøntene om 2,5 år, hun kommer at ettermeta tarførleggene. Så det kan være at vi kommer sutja nærmere av brøytingen og i hesson ta. Ja. Og skal gjøre kjøtt av, vi vet ikke
kinsmånen, han her framvis, men dette her det minste kinsmånen som vi være, så igjen vi begynner å kanna pisa. Eller begynner vi pisa kanning. 15 stig. Men han her, og han ettervendende eisen i frafrankarøntene, og i trunarkanning, og i øronkanning som kjørt, og han eisen i ettervendende i øronlanten. Han ligger cirka av samme stig. Så, nye støvner at PISA 2022 i lesing, lujtjust undanfarne kanningen, på nekka matar. Førjar genga neka atter i tale, men samanbor vi underland, så narskast vi taimon. Så vi genga ikke lukka nek atter som innlandene, men vi genga atter. Vandabølgren økjust atter, han vær minkande, vi var jo ved oppast i troi, bort ure som vandabølgren, at han var den største, men han økjust atter. Og moneren av gentun og drangen attervendande, hovast han nega minne i hesarkanningsne. Og så har vi stedfest at det en øyla store moner av ursliten i Pisa og frafæringar røntgen i førskolen. Det skal tekas sjånd vi fyrirvar, og alle fyrirvaren at det er pura imiskar kanningar, men det sier neka og tjejstigen akkurat som nærmenganar. Utfra hesson så har vi åra nøkker tilmelde. Jeg skal nevne nøkker av dem her. Det første at vi må støvått og eisen i travi til nomsattlande brøydingar som blir sett i versk og i sommar. Vi må støvått framleia fjellbrøyt og tøyerbars tilfær av førskål. Og her det sjølvande talgildingen eier at via og tan mark altså tan samansette tekstforlagen at lesa samansette markotta tekstaslø at du er bedre å lese til, å lese av hva hender til flere tekstaslø spela saman til eier at være ment. Og vi eier eisen og asana at lesføring ikke en oppgave til einum fag, eller tveimum fag, eller malfag, til en oppgave til ødelen skolen, tvers ødel fag. Vi eier mulig hitje etter protøkene, eller ødelen for en tåre spyrja spurningen om protøkene etterkanner tar førlegger som vi innskja. Protøkene så styrende for undervisningene, og til slipper vi nok ikke helt undan at hun men ettermøter hun til som vi ikke at hun skal ettermøte. Gjør hun ikke til, så vil det helt ikke undervist og ut som vi ikke. Her en avviser som visste av i Taimon månen som her en avviser, her kan være en blindvinkel i akkurat skipan som vi eier at hitja nærre etter. Og sånn at det eisne at tøymatallet neivan for å dødjast, tjætjer heldur om at tøymatallet skal minka, så må vi eisne til å granska og kanna fralærehatter, hver fralærehatter vera brukter, skulle vi kanskje brøyta omkring fralærehatter, skulle vi gjøre øvelse i underviskere anpå, så vi kanskje få mer borster ord til undervisningene som Og sørst, og det av et første år for benchmarking, hva gjør hinne landene? Til alle landene har så mye avgjøring. Det sørger vi til pisserslitt noen, og alle granne land genga eisen i atter. Så her får helt vurst et tjekk fram nå, og Jesu løte og fram etter, og til området jeg vet vi ut i tjekkene og til menneskene som vannet kommer bort til ut i. Og i ødloføren så må man si at lesføre et tøytninger mye øke for dere samfunnet, og man kan eisne frestast i som talskilde tøyen å huske dere mal, vi lydemal, alle nordlenske mal små mal, og den talskilde heimen i store mån mester av øren heimsmalen, store europeiske malen og heimsmalen, og så det så avvarsker de okkara lesføre og okkara maurmal. Og tann avbjørningen alltid
stor, og hon avbjørende, men vil jeg ha et samfunn som bygger av talefrelse og folkerei og så videre, og i oppelling og i lottøk og i samfunnslige vidskiften, så må vi ha ved arbeidsen av snøkene og fremholdende arbeid med vurst vi at menn og leser for til dagsens samfunn. Ja, takk. Takk for Paul. Og nå kommer så Leivøy Blåsvær at hos kate, nusle og i samband med en og alder forlegger. Ja, forstår det. Ja, hallo. Ja, Leivøy Blåsvær samfunnsfrøyinger, og det første fer at PISA kan kate, og OECD viser også at vi PISA kan gjøres mulig å fylle videre gloppene av kategjørelsen. Og tog finner nærmengene i 2022 en rød av eikaspurningen for å få en støvløsning av avgang til en så nøstlå av kate tilfunnsjonen, til nærmengene, begge ui og utenfor skolen. Leiklotren til kate, han gjørst allsamt mer tøyende, og så oss i øtlen virkskiften i okkar gerans stedet, og kate kan avvarska alle lærerne til nærmengene i skolen. Avgangten til talgjelte utkjørende i skolen og heima var kanna en så hver forlegger nærmengene mener at lærere heva, omframt av nærmengar fæta, hvordan nærmengar fæta ekna forlegger. Så stod vi møtt om utgångt og nusle og forlegger. Vi har kanne utgångt, så visste kanningen at alle første skolenærmengar og største mån har utgångt til talgjelte tøkne, begge i skola og heima. Kanninger og slutning av nusle, det visste at talgjelte anpå var ikke nekk brukt i undervisningarhøpet, som ikke er inne. 4-3% sier at det er skjoldan eller omgang. Forlegger var kanner i mån til talgjelte leseføre, som OECD allyser som ahoen, hukkboren og forleggen til ensteglingen til å en huskende hot at nytta talgjelte tøkne og samskjøttestål til å få avgångt, handfære, samantvinne og møte om opplysninger og skapa nødja vitan, og er samskjøtta vi ånder for å være en virkjen lottaker i samfunnet. Det synes ikke å være samband mellom hvordan nærmengar fæta eknar kate forlegger, og PISA 2022 utsluttene i fagnon støttfrøye, lesing og naturvisning. Støvene 2022 kan møtes til å være samme støy i 2018, ta forleggen hoksa kritisk, kreativt og selvstøt vant deg. Tøy viser mynden av at nusla og forleggen krev bæta. Kanningar utsluttene i PISA 2022 bende av at imes hvordan jenter og dranger bruker kate bei ui utanfor skolan. Kinen i hava eisen imeska fætane av, hvordan kate ver nytt i imse fagnen. Av det talan om egenfrabaner til nærmengnen, og ikke som i fagnen her det faktisk ble testet i, men egenfrabaner, så skulle ursluttene tolkas som avbendinger. Det er en stor håper av nødvendigflokks nærmengen som ikke metas i heva nøktande teltoforlegger og telgjelte spikving. Tøknelige anpåene synes det var høg og flest om skolen til begge nærmengar og lærere. Ta synes fra læreren ved kate og telgjelte spikving sammen med en til alder forleggen ikke var nøktande til skoleleieren, læreren og nærmengen. Og så det mener at kate nusla til gammans til nærmengen kan menna tæra telgjelte forlegger og videre støy. Tøyr et tilmelde at menna telgjelte spikvingsene til nærmengen og særsterkelen ikke genton til å spille teltespøl for ungen aldre. Og her blir man til å forholde fram, og at ikke det har spalt mer enn 1 time daglig. Telgjelte tøkne er en avløsende pers av løvnen til bøttene i 21. øld.
og bøten bruker mer tog enn nærkant i over og i alt samt yngre aldre i en talgilt omkvarv. Og så det viser til at det er nøyut vi måna gå en regelgjøren for at javne vi har møvleikar vi voar, for at trytja bøtnen, vitan og førleikar at virka og lotaka i talgilt støven. Sosiale midler er et lagt atkomlet anpå som kan virka hent i skolahøpet, men tar gjørst eisen nøyut at jeg så fær hver avvarskan Nussland hever av privatfrien, ens og sosiale samband. Vi avhaldande talgilding det vår i alt mer nøyut at trytja bøtnen privatfri i talgilden lot. Og så gener at folk ikke har vært vitande at ta en brukar talgilda loter, så teka heser dator og her vi kunning brukaren. Nærmengan ur PISA-kanningene mente i stora mån at her fører verja sina dator og sin privatfri. Av til at talan egen frabån, hetta tog ikke helt vust, at nærmengan hava rei av sunnen talgilda privatfri. Områdene avhaldande djeva nærmengan hotla og dagførta kunning, at kanna det mekna av verja seg og sina dator. Tog er samstarve og vitanardeilingen mellom SSP og skolar allstor tydning, og som et annet tilmelde at skolasamstarve ved SSP virkar avhaldande og virstyrst. Det avgjørende vi menna kate førleggere, ens en reflekterende fætene av kate, for virka vi talgildingene og menna henne av hørskande hatt. Så hun etisk og sosialt vandaleis. Det nøyet å skilja just hvordan tøkne virkar, en så drekker seg av å kunne bruke verande skipaner og en reflekterende og kritisk hatt. Og i hvordan vi en avsamon å kunne lotteka i menning og tillegg av nødgjøn kadeløsning. Hette det som teltelig hoksan etla computational thinking, grunnleggende snurrsjon. Parsteren katenusle var i PISA-kanningene for 2022 og gjør det i egen frabånd, som du sier Jan. Til området granska vi forleggene til nærmengene, vi uthørtelig rundt for å møte hvor det forlegger samsvære vi tar ekne fætene teltelig hoksan. Kanningar som gjør det i egen frabånd ikke alltid helt etterfærende, ta bøttene selv vi har trobult vi i kinemiddelen nær, og eisne hvordan ofte det ikke online. Her skal du i hoa at PISA-kanningen og 2022 og kvate kanna vi egen frabånd. Tog viser et annet tilmelde av at det området granska teltil hoksan til nærmengon vi uttørselig rundt. Og så det bor fra at hovast uiløver og teltila tøkne har først nekvar brøytingar visser i månedlig oppbygging læring, så det en ogreit om tøknen har brøyt oppbyggingene einsnek og som er meina. Vaksande tøtningene av teltila tøkne i skoleversjonen og store tørvren av menna teltila forlengene til nærmengene gjer, skolemyndelegger må vidgjøre nekker grunnleggende spurninger. PISA-kanningen yngste fytla et vitande glopp, men hese spurningene stande enn åsvære. I kvann mån skulle nærmengar nøyta kate ui utanfor skolan, og hvordan skulle det takka lot i hos tøkne. Ver kate nøyt læring, sosial nedversk, eller til underhald. Hvordan så i kvann mån nøyta imiske lærere kate, og hver lærermalen. Kvann leiklot hever kate utan innskå didaktiske hotten og imiske hotten at undervisa. Og hver undervisningar hotten høskar kate vel. Hver avlengar hava imiske kate nusli hatter av læringsna i støttfrøye, lesing og naturvisning. Avorskar kate nuslina av trivnein, avorskar kate nusla trivnein tjanæmingnen. Hvert skal skolemyndelagen gjøre for å trykje at ungfolk i det og i framtøyene har en nøktande førleika at nøyta kate for å trivast i hese telgjeld i ølden. Tøy være et tilmelde at avtale av skolalesene og hvordan står av mån telgjeld undervisninger anpå i minsta leie eier av nøyt, og at lærere eier av få i båje, etter oppbyggingarskai og vedlegging av letja telgjeld undervisning gratis. Av myndene
her sast hvordan ofte nærmengar mener at helgilt anbor var nyttig undervisningene i 4 fag. Det teldetøkene, naturvisendom, støttfrøye og malfag. Og ervarsast, og det det groa feltet som teldetøkene, at de fleste ikke har dette fag. Og nyest, her sykja vidt, at støttfrøye, at i støttfrøye og i naturvisend tøymenon vil at helgilt anbor a kalla omgang tog eller skjoldan ut. Vi er nå kommet til mot senaste tilmæle, Kateparsten, så vender etter til første tilmæle om tutningen av menna telgilde spikving, men her fra mink om åregv. Store parster av nærmingen kjenner seg åregveier av telgilde undervisninger anbånd. 22-40% av hver nærmengen visste jo at de fleste eller kvarjen støttfrøstøyma kjenner seg åregveie til at de bruker telgild anbå. Og i Mial viste seg for OECD, Londone, at nærmengar i minimum kjenner seg åregveie ved å nytte telgild anbå, ta ferdelfoner bannager i skolen. Og i Mial i øtlen OECD, London, finner tar nærmengar som søtt seg ved åregveie i fleston eller kvarjen støttfrøstøyma 15 sti lagre i støttfrøye, en tar nærmengar som søtte at hette omgantøy eller nærm omgantøy kom fyr. Tøy viser OECD også at det i første omfærdet synes det var skillet godt å banna ferdelfondene i skolen, men viser det eisende også at det nøyot å granska mer i evnen for fullt av møte om AK'en og avvarskan av slukken forbund. Urslunde benda også at holy nusla av telgil og tøkne ikke skreilig, men tvørst måte kan settes i samband vi bedre avrik til overnusla og misnusla av telgil og loton som avvarska avrikene negativt. Urslutene av PISA-kanningene 2022 stedfestet tørven av bedre leireglene for nusla av telgil og tålen i skolen. Tøy senaste tilmelde at menna mannagongter fra minka om årekve totalt til lærer anpå være brukt. For at enda mina framløve ved en innelig avhøytan av skolemyndleggen om å teka PISA-kanningene og tilmeldene i største alvor. Takk for det. Bra nå? Ja. Så leis. Og så vi kommet til det siste framløvende til okken, som stand til 4, Erle Olsen. Og hun om naturvisendene. Og så kan man jo si, altså, hvor naturvisende? Altså, jeg vil skal da lese og råkne, det har vi alt skolen, altså, men hvor naturvisende tøtning av Mitchell? Og her og hvordan sambart bei SD og OECD naturvisende øyelig grunnleggende for okkara budskap og for okkara tilvære som helt. Hvis man hikker til dømes ut av nødje, nå det kanskje ikke nødje langer hemsmalene som kommer ut til 4, så vi av seitjan som faktisk tenkt beinleis at naturvisende. Det alt fra vevelaks avtøkken og løyfrøye i haven og land, eller løyv i haven til altså helse og mat og fatakradømme. Alt det noe som vi skulle ha. Infrastrukturer. Alt det noe som vi eisende skulle. Vi skulle fyrje halde okken til. Heimsmalene de venda seg til 2030. Og det akkurat det samme som tar vidt utbyggva og kan komme til at det ikke til dagen i det, det til dagen til de kommer ut som virkende borgere, som gjerne skulle hava førlegger innenfor beikate tøkne, hava førlegger eisen jeg kunne leve i en globaliserende samfunn, de skulle ha omførstilvidt, og de skulle eisen hava, fire haldes til alt dette, så skulle de eisen hava en avviring fire naturvisendom. Det faktisk nok så viktig. Det til grunn. Man skal trykke på det. Man skal ha til forleggene man kan mete om hva det for noe.
Så hvis vi ikke etter, hvordan gikk det så? Det gikk faktisk akkurat som bei i støttfrøye og lesing. Vi tar omgang til å være så neft av samme stige innenfor naturvisning, lesing og støttfrøye som vi i år. Vi hittast i 400 og 24 minus 1 støttfrøye. Og vi hadde en attegång på 16 sti. Det var ikke den største attegången som vi sitter her og sånn her attegång og framgång fra 2018. Men det som eisen avhåverst, det OECD-mial. Det var bare en brøyting på 2 sti. Attegång på 2 sti her. Og Danmark, nå har jeg tås om Danmark her, de får enda 1 sti fram. Så at det er sinter imest, altså hvordan men vi har naturvisende, hvis man hikker etter 2018, så gynker det opp da, men det er så spørningen om det kanskje har vært rokningen her på som har drivet opp til at det er øyelig vel korreleret. Hvis man hikker etter uslitten i støttfrøy og rokning, så er det øyelig vel, øyelig tatt samband med den. Stendt det vel, det ene stendt og eisen vel i hinnom. Og dette her er så gongten, i naturvisen det samme som vi har sett, og som hinni har eisene vist fram. Førjar ligger her nere her. Osland ligger faktisk ved en desimale under okken. Herbeint. Og hvis vi så hittar etter herbeint, så synes vi eisen til at vi har Førjar, og Osland ligger her nere, og Norra har eisene måneder til hatt, men hinne har ikke lykka størst hatt i Norrlandene og Bretland som vidt Grannalandene tjåken. Hvis vi så hittar etter Kinn og år, så hever det typisk og i naturvisen ikke være så eller store måneder av jenten og tranchen, og det var det heller ikke i år. 4 sti. Det er faktisk bare ved i 2009 at det var noen måneder i middelen til. Hvis vi hittar så etter, her er det samme atterhesen her, jeg har ikke så finnet stier som henne har haft, men det er den samme søvann her atter til stiene, som vi har her, ikke virkes førlag er her, og så har vi sti 2 her, som hvis vi hittar så her oppe etter enda veien her, så synes vi til at vi i Øtles London her, så har vi den største personen av 2 år. Og hvis vi så hittar atter her, altså 33 er under sti 2, og 33, hvis vi skulle se vandabøtjen her, så er det på 70% i naturvisen som er innenfor, som er i vandabøtjen her, og 30% som er hakre. Og til måned lagre enn OECD. Hvis vi hittar etter en ærer sjøve her, så kan man hitje etter oss her ved at ha en vakstra eller fastlastan hukkbord. Og Pise har kannet det i år, og har sett den her spørningen som man brukar til at tunn intelligens er ikke nægget du kan stjere det store via brøyta. Og de som er samt og i tog påstanden har eisen finnes færre Pisa-steg. I naturvisen, og det så jeg vidt også linjene her. De som er åsamt, de som er skjere åsamt, samt de har altså finnes meira, flere sti. Og til akkurat det samme, hvis man ser en lukkende spørning om kreativitet, at jeg tror det er ikke kreativt eller ikke, så er det akkurat det samme i Pisa-sti. Vi sier her på en, altså hvis det er så spurt om det ikke klarer seg vel i naturvisen, 52% sier ja, det er ikke det. Men 41% sier at bare 41% halte at naturvisen er løtt. Det vil si at det er mer enn 50% som halte at det er torrt først, og hvis det tar ikke heva hendan her, hvis det tar heva den hukkbord, ja, men er mekkene ikke naturvisen, ja, men så heva de torrt først eisne vi at standas. Og vi tog har hod til at komme vi nøkron til mellom som er
Jeg synes ikke grunn til at det samme, det er ikke det samme som vi har sagt før, men at vi arbeider vi å fremje vaksrar hukbor, vi ikke godtaker folk kalte at jeg ikke, er du ikke støttfri, er du ikke naturvisende, jeg kan ikke lære å lese, jeg kan ikke lære å stave. Det kunne de. Hvis jeg kunne trykke på oss selv. Vi skulle ha dagført underviska tilfærd på bøker, starstov i utgjør og kunnigar tøkkene for å fremje avhåverda naturvisendelige undervisning. Vi skulle ha etterutbygging av læreren innan naturvisendene. Vi skulle ha dagført der underviskarhatter. Og det er til være talgilder. Og på samme måte som eisene de underfarne har vært inne i provtøkene, det er nøyot at jeg hittar på provtøkeformen eisen innenfor naturvisende, tog at hvis, så langt som man kan, så langt det bare er en munnlig provtøk, så kører det kanskje nok sånn akkurat her som det alltid har vi gjort. Og i Danmark, her er det i gang vi at gjøre skrivlige provtøker i naturvisningen. Og det er just for at undervisningen legger seg jo etter provtøkerformen. Jeg har gjerne vil ha sagt at det gjør det ikke, men det gjør. Så at her eisen et tilmelde som vi kommer videre til å få naturvisningen eisen til provtøkerfag. Skrivelig. Og så får jeg bare å minne om at i 25 ta naturvisningen til høvesøkje tja PISA, og det var langt fra på at det kommer en nødgjør hodaskarmer som de faktisk har lagt ut, og det var sånn noen av de evnene, som absolutt eisene slik evner som vi må fire reik okkara unge på. Men det køyrer nok snakk ut til samme som vi har vist, og vi må brøyta undervisningsene. Hvis vi lurte etter Danmarks Radio i morgen og hukte etter hva de året om årsøkene til hvor de hadde så størst fall i lesing og i støttfrøye. Og her brukte de som grunnkjøving at det nok var PISA, COVID-eisene, som heter årsøkene. Men faktisk viser OECD og fragrantja teimen fra at de har analyseret og sier at nei, det er det ikke. Det den her brøydingen, hun begynner nekv åren. Støttfrøy begynner i fattelig faktisk langt i 2009. Da har vi huksa om iver det stora potten. Og i lesing, her var det haksta tale i 12. Og så igjen har det ikke nyer. Så det er ikke covid som vi kunne skilta opp på herbeid. Og hvis vi tittar så etter den første tølen, så har vi jo ikke en sinter imot ratsen noen herbeid. Det har vi haft framstig til 2018. Eller 15 og 18 tar jekta marla minne fram til åkken og så har det eisen i år hukt etter sosioøkonomiske vidskiften. Og her sånne spurningar som til dømes eia, tog inn for eldre enn sommerhus, kolonihavehus, et annet slag av frutjørbosteg. Og her kan man så stedfeste til at i førjen til at eia sommerhus eller frutjørbosteg, det ikke en 4 måneder. Det altså, hvis vi tittar etter mye av PISA-stiden, så det faktisk lagre til tjataimen som sverre. Ja. Det som virker i førjen, det oppbygging. Det oppbygging tja bæge mamma og tja pappa. De som heva minnoms oppbygging, ytla eisen og hakre, altså oppbyggingar eisene. Bøttene tjataimen, standa seg bedre. Det
verst at hava i hoa. De bøttene som ganger i skolan og nu, de skulle eisen gjerne vujer inn i hessa rasen her, de vil ena foreldre. Så det hukkboren til å sitte til en pisa-rundt. Og han det spurte jeg som er til i 18, og så at han nå i 22, og vi så ikke at det stora mån, cirka bare helten, som sier at det samt og som spurningen noen hepa. Men vi så ikke eisen til at det til overskan og tarra urslit i Pisa-stigen, og i flere føren til bare disse spurningene her vi klara seg, her det ikke signifikante måneder av hvordan Pisa-stigen er få imot til motivasjon for at gjøre seg omak og især her. Kan ikke. Og til leie meg til sista slide i hepen, som snur seg om motivasjon, vi og utan protøl. Og disse grafene det som dataene som bare setter oppe på imiske mater. Spårningen, tar blei stappene eller linjen her, det hvordan jeg var omakt gjør det ut her for at klare det vel i PISA-kanningene. Og så hinspårningen, hvordan jeg var omakt hei gjørst der, hei urslit av PISA-kanningene talt vi i skolekarakteren. I halte hese grafene tåsa er sinter for å se at de ikke motiverer til å sitte til kanningene. Og i halte faktisk det rettelige ørskjemlande at PISA et øyelig godt anpå til å kanna hvordan akkurat skoleskipan hvordan skal hun hvordan kunne vi trykke bøttene best mulig skolegångt. Men hvis de ikke motiveret å svære, så en avgjørelse her. Og nå vi kommet her til, og hvis det noen som har noen spurninger til sjølve framløvene her, så vet jeg ikke om, så alltid løten kommet til det nå. Her, ja. Og i mye folk og moksa spårninger skal jeg lukke å si at tiltaket blir strengt og opptidget, og det blir lagt ut 17 etter, så folk har høy etter ikke at rette, så det sitter spårninger også litt om det, at det på en løtende, på en løs. Det spårninger? Om ikke, så halte jeg at vi gjør landstorsmannen du handlar hon fragrøynsna, og så hever han høv. Jeg var ikke om landstorsmannen at det skal gjøre, ja, så får landstorsmannen år. Ja, men. Ja, nå. Gjør så vel. Jeg håper at du først få en nekkbors ord å lese seg fra grensene, og få en nekk god hos gå til hvordan vi bøtta skolen. Takk for det. Ja, jeg skal si noen få år sammen med hese handlene, og først skal jeg takke Tøymen fra Setsunon og fra Noam Jøsene for samskipet her, og for framlønner, ikke minst. Og først har vi å si at som landstorsmaur så tar ikke dette her disse framlønner i aller største alvare. Vi skal også minnes til at dette ikke urslytende fra fraforandring folkeskolens, så om så vær så i storen. De urslytende pleier nemlig, som Pottløsene nevnte, å være god, og de gjør en helt jævlig mynd av foreløgnen til nærmengående folkeskolens. Og vi vet at føringer som holdt et vel utbygget folk, og føringer vel avløys, at gjør oss framkomme vidane samfunnet. Her vil avhaldande menn og foreløyger, og vi gransking mennene nødja vidan, at føringer som arbeidskraft har et godt omdømme i London.
Men høyest akkurat urslit og i PISA-røynten kunne vi bedre, så vet ikke vi best skulle finnes et PISA-røynten og stekka vi PISA og stinka alt vi setter. Vi da heldre brett opp ermar og bruka dette som et av mange anbo når vi kunne sammenbære akkurat urslit fra Nemgon i Jørnlund. Vi da var forvidden hva urslitene fra PISA-røynten sier om akkurat folkeskolen. Vi skulle ikke lete PISA-røynter og PISA-urslit styre akkurat skola. Her vi øynte jo til i akkurat skola for å få gå urslit i PISA. Men PISA øynrøynt middelen ærer og et metingarambo middelen ånder som matar avvisa vidan og foreløygar til akkurat Nemgon. Her er nøyut at gjeva ans hva det for foreløygar som PISA-røyntene legger dent og at kanna. Og så ser man reflektera og spyr okken sjolv hverjar av hesson foreløygar vi skulle legge avherslo at menna. Til dømes legger PISA stauran dent av foreløygarna å bruka sina lart og foreløygar i dagsens samfunna og til luive, og ikke bare som avstøylig vitan og i avvisar lærergrøyn, men som vitan og foreløygar og i tørver og frammetter her og i 21. åld. Nu var det særlig støttfrøy at attergångten til okken luftfastlige staur og i mån til søgnast, og her det verst at kanna og vita hverjar årsøkene må være lett. Og i hver mån bruka okkara næmingar tøknena skilvust som et gaglet ambo og i støttfrøy. Og i lesing røysene lydel attergång, men her attergången minne enn til okkara grannalond. Og i naturvisendene det samme. Ofte PISA et høyt tjekkevne bøynt ta og etter urslitene være kundgjørt, men kanskje å lytte oppmerksom med åren og mye PISA-røntene Men mulig skulle vi åren røntene gjøre sin til møyre borsjord kunna, opplysa og grøya fra hva endamål vi vi PISA, hva PISA og hver avvisar foreløygar PISA kannar. Hetta såleis at lærere og næmingar sutja møyning og viri i PISA, og her vi motiveras til å gjøre sitt aller beste til røntene. Ta et urslitene i hva det vil bedre hukkboren og eldhoren var staurer at gjøre seg omøk til PISA. Oftast urslit tenkt at motivasjon, strempan og utne. Så det til at om vi tar ja eller nøyhatten på at han har hessa framløvner, her i hvert fall nokka tror vi, og som skolaversk og skolamyndeløyge, så og jeg vil affæra gjelja og granska og kanna nærre hese urslitene, og vita hver innsatsen skulle malrettast. Så enda en takk til tikkun som har steg fyrir hese framløvnen, og vi takkar det vi okkon, vi i hjelp. Takk fyrir. Takk for det, Jone. Takk for årene. Og godt at ansvarsmæren ikke fettler fått det av Hesson. Jeg skal samstånds nytte høve at takka namnsvisen til alt for dette her. Megnar arbeid har vi gjort vis her fra Grønningen. Det har vært flere tilmelder, og jeg kan lukke som enda vi at takka sammen om hvordan tøtninger mye, og i PISA faktisk 4 skolavers i tjåken. Langt i 2014 så vi en attergång, eller faktisk i 2012 og fremetter, så vi at det måtte gjøres noe underviskartilfell til støttfrøy. Men det har tekket tog til altså 20 argenter som skulle gjøres. Vi er kommet til vi nummer 8 nå, og denne støttfrøy utgaven, hun har med landet etter her uiser som PISA har kannet nå ved modellering og tøylegånd. Og tog sasta jo ikke atter til akkurat nødgjentafloksnæmgon i 2022, tog har jo ikke vært i jøknen til støttfrøy røyene. Og nødgjentafloksbøkken kommer så vannende neste år. Det viser bare at vi som sitter sentralt, altså vi fylger vi huksa, jamen hva det som skal til, vi må fylge vi ønske og aldri forløkene, og tog må vi gjøre så og så og så. Det samme gjør vi notter og tøkne. Her kom vi til og fyrre vi 4-5 sattafloksbøsene, og i notter og tøkne bøsene, hun er det Gaia 4-5-6. Og ta tilfære hva øysene oppå det her vi at huksa og gjøre og praksisrelasjoner og modellering og så videre. Så notter og vissende øyne rymelig vel
dekka, men ikke til nødvendigfloksnæmganger som vi ikke gjør, men vånande til framtiden. Namnsatlander, det burde ha vært dagførder, tar vi setter versk, altså så gjerne 2009 og 13 av min name, så burde det ha vært dagførder jaunan. Det så ikke gjort, men nå er det gjort. Og videre kom vi en støyes namnsatlan, som enn i helder ser her, øyne og alt av forløkene, her med til annet tøktelige fætan og så gjør. Så det er arbeid med vårt fremetter. Så etter vi fyrsittingen, etla vi som sitter sentralt og i underviskar høpe, vi har hetta vi okkon, vi har øyne og alt av forløkene vi okkon, men det ikke noe quick fix, vi brøyder det ikke morgen, men oppa sikt så ferdig at jauna seg. Så jeg halte ikke at vi skulle være så øyelig storen, selv om det øyelig kjeilet at det ble som det ble, men vi tenker jeg hatt noe på. Jeg kan nevne prøvdok og høp i øysene. Her flytter vi dokken øysene. Nå kom AI om årsskiftet, og det har vi så øysene givet dokken opp at det er avbjøringer, og som jeg visste av lærerdøvene, så har OECD langt å kanna at det 2020 så klarer AI eller vidløyde at løse alle prøvdok, eller alle PISA-oppgavene. Så ta på så slik ikke hava PISA, så det bare vidløyde som ordner til. Men det gjør oss bare at her avbjøringer, at vi må hitja fram etter hva gjør vi nå, og hvordan løser vi, og sliver vi så i dagsens samfunn, og vi tar man øyne til alt av foreløgene som nå øyne for oppi å vente. Det tøytninger mest ikke å stinke høyt i sanden. Gjør vi det, så kommer vi til omgang ved, og så kan man også spørre seg selv, var det så bedre at vi slett ikke høyt å pisa? Så høyt vi heldig ikke finner hettere å vite, og dette her nøyelige ørslydet som det Mot svær et rungande nøy, sjølvande skulle vi hava PISA med den altså, og hava vi kanningar som kunne sammen som PISA, ja, men let også teka kanningarna. Men ikke kanna og ikke gjøre, ta vant i vi en alvorligere vantakos. Dette var det siste årene fra meg. Takk for tiltak og aha. Kaffe og akkurat at vi i gangen nå.